luften, Kroksleiven. Vær så god. Du er på luften. Ja, takk. Ja, så, døk skit og glore. Der var det fredagen. Fredag, skal vi prøve å forrette, 11. mars 2022. Ja, vanlig info. Sånn ser det ut til barn. Jentene er i ferd med å komme seg på jobb. Vi åpner klokka 9 med frokost og diverse. Sånn ser det ut til Saibokao akkurat nå. Litt trafikk her på morgenen, men ikke så veldig mye. Men inn ved år ser sånn ut. Pølse fra toppen og ned, og også frokostmenyen, som da består av ganske mye. Pytt i panna er på menyen, og vi har også noe smørbrød hvis ikke er så veldig sulten. Det var menyen vi hadde. Vi hadde en kokke, men hun forsvant, så vi jobber med den saken og vil få time-appen på menyen etter hvert. Vi skal ha intervju med meg i dag også. Sånn ser kaffemenyen ut. Smoothies har vi, noen italienske sodaer. Og den kaka, den går ut, men skal vi se her, sånn, den forsvant kaka. Det har vi ikke på menyen lenger. Men alt det andre har vi. Vi har også t-skjorte på salg. Årets MotoGP-trøye, den sorte ser sånn ut. Og den blå skal se sånn ut. De er for salg i barn. Jeg har ikke så stor kapasitet til å sende, men er det noen som ønsker å bestille, legge av, eller at vi skal få det hjem etter hvert, så send meg en PM. Jeg kan ikke lese i alle tråder hva folk ønsker, men send meg en PM. Hvis du ønsker å bestille, så ordner jeg med og hvordan du skal betale, og så videre, og så videre. Det var det jeg hadde av såkalt vanlig informasjon. Vi går til nyhetene som står i thailandske aviser. Jeg velger ut noe. Det er ikke sikkert det er rett for deg, men noe jeg føler at er greit å ta med seg da. Thailand velger å erklære seg nøytrale i konflikten, eller krigen mellom Russland og Ukraina. Det er vel greit nok, for å si sånn. Og så er det en sak fra Kambodsja. Det var en som var på jobb i Kambodsja og ble kidnappet for at de da skulle ta organene. Det er visst noe som har foregått og foregår enda. Det er vel noen rike kineser eller et eller annet sånt for å tippe. Som driver med dette. Kina er kraftig inne i Kambodsja dessverre. To stykker er arrestert med 450.000 sånn metpils. Det er vel Jaba, er ikke det de kaller det? Eller Ja-Ice. Det er bra at disse har blitt tatt. Dette var i Udon-distriktet, Udon-Rajasthan. Jo flere de tar av disse, jo bedre er det, men det pøses vel bare på dessverre. Transportministeriet setter opp tegninger for et nytt megaprosjekt som connecter da motorveier og tog. Og det er, de har da planer frem til 2037, og det skal dekke da 7000 kilometer. Dette er i Bangkok, nei, The Nation faktisk, og du kan gå inn der og se på hvilke veier som skal oppgraderes og utvides. Og så var det en militært helikopter som hadde suksess med å slokke en skogbrann, eller jungelbrann heter det vel her nede, i Mehonsong. Og det er bra. Det er tørt i enkelte områder, vil jeg tro, på denne tida. Og så er det da en oljetanker som tok fyr nede i Samut Prakan. Og det er tre som er skadet, og en savnet etter den brannen. Uh,
Militæret har vaksinert over 100 hunder i Pratunak-området og Dongtan Beach-området. Dette er da etter flere rabies tilfeller i området. Og det er da massevaksinering og sterilisering av disse løshundene. Det er bra at de tar tak i det, kan være et problem. Og så er det da fredagen på Taste of Norway. I dag er Jostein oppe, ser jeg. Og han, i dag er det taco. Men det er også da gårdsdagens. Du kan få fiskegrateng, eller flyndre, eller kumle, potetbao, diverse. Det var det jeg hadde av såkalt nyttige nyheter. Skal vi se, Dagbladet hadde en fin sak her som jeg skal ta med. Skal vi gå på den der. Skal vi se om vi får til dette. Sånn, ja. Her, vet du. Jeg vet ikke om han her føler seg, skal vi se. Skal jeg gå på. Husk å abonner. Ikke føl deg krenka. Vi går til en sak som Dagbladet tar opp i dag. Det er ikke så mye unyttig, men det er veldig... Dagbladet forteller om Nico på 34, som frem til 2010 ble sett på som syk. Om du driver med det Nico driver med. Og han liker å bli sparket i ballene. Som frivillig så liker han da å bli sparket i ballene. Og Nico, venninna fra Nord-Norge, er dette ekstrem form for kjærlighet. Det er noe med det brutale ved å kne han hardt i ballene mens jeg kysser han ømt på leppene, sier hun. Dette blir med inn i dominans og hennes underkastede verden. Underkastede. Så... Det finnes altså folk som liker å bli sparket i ballene. Vær sin lyst. Og så videre og så videre. Det var det jeg hadde av såkalt nyttige og unyttige nyheter i dag. Ha en fin fredag og helg. Pass på å ikke bli sparket for mye i ballene. Vi ses muligens på mandag.